På styremøter skjer det mye. Det er der vi tar beslutninger. Hele styret er jo en ledergruppe. Som nestleder så må man jo være med og lede i front. En nestleder bør jo være strategisk i det å se hva vi arbeider med totalt sett. Det skal være et godt supplement til, og diskusjonspartner til hele styret, men spesielt til styreleder. Styreleder er jo i illen hele tiden og trenger noen å snakke med og støtte seg på. Og da kan nestlederen være god å ha. Takk, takk. Nestleder tar ansvar for at papirene står i protokollene, og at det er signerte dokumenter som finnes der. Det er ikke mye formaliteter, men det er noe, og det skal være korrekt. Vi har jo en liste over potensielle foredragsholdere, og jeg synes vi skal starte med den, og så får vi se hvem vi ønsker oss, og så får vi da hva det koster for noe til slutt. Ja. Kjører dere til dette i tospann, da? Dyvek er jo over i det, så er jeg med og bidrar. Som nestleder så må jeg jo være informert hele tiden, for jeg vet jo ikke på hvor kort varsel jeg må gå inn i en sak. Og det å være informert var en av grunnene til at jeg liker å være i styret, for å være med og forstå hva som skjer og være med og utvikle meg selv. Styrearbeid, det krever litt tid. Det gjør det, og det er positivt, fordi jeg har noe å arbeide med, og jeg er med på å skape resultater og gjøre en forskjell for folk, og da må det jobbes litt også. Den tiden jeg bruker på styrearbeid er gull verdt.